Den andre gutten gikk også langs en vei. Da han hadde gått nok så lenge, så han noe i det fjerne. Der kan jeg bort, sa han, og slo seg ned i ei hytte som lå der. Apekatten fant sin egen metode. Han så ei hytte han ville slå seg ned i, og ingenting skulle hindre ham i det. Endelig fikk jeg tatt hevn for det nå. En gang for alle. Ho, ho. Apekatt. For mange år siden, da nissen var liten, skjedde det noe han aldri har glemt siden. Oh, my God.
på den. Ja, det så ut til å være samme apekatt, eller i alle fall en ifra samme familie. Han sneik seg etter apekatten for å finne hans oppholdssted. Ho, ho. Fikk du ikke memo? Noen her har glemt noe. Oversett info på erikotrist.no. Hørte fire er klassens klovn og funny man. Vi er ikke rappere, vi er et danseband. Hedda har ikke planen vår, men vi har country fans. Dres på webben.